Ja, her løsningen på det her trekk sammen brøkopplegg. Som du husker her, fra her borte, sant, så utvider vi først den første brøken med nevneren I den andre brøken. Så vi tar ganske enkelt 3 ganger 5, 7 ganger 5. Og denne skal da utvides med det tallet der, altså 7. Og så det pluss mellom dem, 4 ganger 7, 5 ganger 7. Og 5 ganger 7 og 7 ganger 5, det blir 35. Så jeg skriver bare det opp her, og så tar jeg 3 ganger 5, det blir 15. Og 4 ganger 7 blir 28. 15 pluss 28. Og svaret på det, det blir 43. 35 deler. Skal ikke gjøre noe med svarene enda. Neste oppgave. Den første brøken utvides med 8, fordi det nevneren I den andre brøken. 2 ganger 8. 9 ganger 8. Pluss. Og så utvides den her brøken, brøk nummer 2, med 9, for det nevneren I den første brøken. 5 ganger 9. 8 ganger 9. Så regner vi ut det på en felles brøkstrek. 9 ganger 8, 8 ganger 9, det blir 72. 2 ganger 8 16. Og pluss 5 ganger 9 45. Så da plusser sammen de tallene. 16 pluss 45. Det blir jo 50, 61. Så her blir det 61 72 deler. Neste oppgave går på minus, men metoden akkurat den samme. 7 ganger 5, 8 ganger 5, minus 2 ganger 8, 5 ganger 8. Så setter vi den på felles brøkstrek. 8 ganger 5, 5 ganger 8, det blir 40. 7 ganger 5, 35. Minus 2 ganger 8, blir 16. 35 minus 16 19. For 1940 der det her som svar. Så går vi på den siste oppgaven. Vi utvider den første brøken med 3. 9 ganger 3. 12 ganger 3. Minus 2 ganger 12. Og 3 ganger 12. Og 12 ganger 3, 3 ganger 12, det blir 36. Så det da nevneren, fellesnevneren. 9 ganger 3 er 27, minus, og 2 ganger 12 er 24. Så vi står da igjen med 3, 36 deler. Og fra faktorisere og forkorte oppgavene lenger frem, så vet du at denne kan forkortes, fordi både 3 og 36 kan deles på 3, så vi kan skrive det her siste svaret som på kortet. 3 delt på 3 blir 1, og 36 delt på 3 blir 12. En tolvdel. Så det her da foreløpig svar på hvordan vi skal ta pluss og minus på brøker med forskjellige nevnere.